Hallo folkens, og hjertelig velkommen skal du være tilbake til en ny video. I dag så skal jeg fortelle dere at jeg skal på SpillExpo den 7. november på lørdagen. Og der skal jeg møte dere. Det kommer til å bli så bra, og i den anledningen så har SpillExpo spurt om jeg ville være med på meet and greet. Som vil si at dere kan komme og møte meg, så kan jeg gi dere autografer, vi kan ta bilder, vi kan snakke sammen. Og Multiguru ble også spurt om det her, så vi lurte på om vi kunne ha denne meet and greeten sammen. Og derfor fikk vi en time sammen på scenen, så vi har meet and greet sammen. Det ble veldig forvirrende, men jeg og Martin skal sitte på scenen fra 2:30 på lørdag den 7. november i en time, hvor dere kan komme og få autografer og være med oss, og det kommer til å bli kjempebra. Så lørdag den 7. november 14:30, da kan du komme og møte oss. Jeg har laget et arrangement, eller ikke jeg, men Multiguru har laget et arrangement på Facebook. Som heter et eller annet rart meetup med oss, kanskje, tror jeg. Det er en link i beskrivelsen i hvert fall til det, så trykk bli med om du kommer. Hvis du ikke har Facebook, så kan du alltid skrive i kommentarfeltet nedenfor der at du kommer. Og jeg gleder meg masse til å møte akkurat deg. Og husk å sette av lørdag den 7. november. Det er på SpillExpo i Lillestrøm. Og det kommer til å bli så bra. 14:30 til 15:25 sitter jeg og Martin på scenen. Lørdag 7. november på SpillExpo. Så det var det. Jeg håper du kommer. Jeg gleder meg masse til å se deg, og så snakkes vi der. Like, kommentere, abonnere. Har du husket det? Nei? Da gjør du det nå. Neida. Ha det bra. Vi snakkes.